Nå er jeg her på Galleri Amare sammen med kunstneren Kjell Stubb. Og det jeg i første rekke lurer på, Kjell Stubb, er hvilken teknikk du har brukt for å få frem disse trykkene dine? Ja, her arbeider med linoleumsnitt. Det er jo litt mer sjeldent. Det er ikke så mange som driver med det i dag. Det er jo litt tungt. Og her må du lage en plate for hver farve. Men da kan jeg også flere ganger ligge flere farger på en plate. Så ofte er det jo en 7-8 farger her på hvert bilde. Jeg ser det sterkere farger på akkurat disse bildene. Er det noe nytt du har begynt med? Det er jo, som sagt, disse er jo de siste lagene, så jeg liksom lager det kraftigere farger for liksom få det forandret. Man forandrer jo seg hele tiden. Så det er liksom det jeg forsøker på. Dette er et av de største oljemaleriene jeg har her med. Og her har vi også noe av det, dette store fjellet jeg forsøker å fange inn. Det er mange som spør hvorfor ikke ofte mennesker med på disse bildene, men de har nå aldri tilført naturen noe særlig positivt. Så hvorfor skal vi ta det med? Derfor liker den store ensomheten, liksom den storheten du får opp i fjellet. Sånn. Det er jo den vi søker kanskje, mer og mer i dag. For det er jo ikke så mye igjen av det. Det er luftige bilder, de ser jo nesten ut som akvareller. Ja, det er jo mange som spør seg om det er slags oljeakvarell, men altså, jeg har ikke tenkt på det, men jeg har alltid malt lyse bilder, så det er ikke noe sånn bevisst fra min side, men det er sånn jeg er inne i, kanskje litt sånn lys, lett. Ja, for det er jo følelsen av at man, her har man liksom følelsen av at man står litt høyt oppe på fjellet, så man ser liksom mer overfor. Det er jo ikke noe direkte, det er ikke motiv som er hentet fra noen spesielle steder, for det er bare ut fra tanken i hodet. Du bruker ikke skisser? Jeg tar aldri skisser eller noe sånt. Nei, det gjør jeg ikke. Så det er bare sånn som jeg har fra hodet. Bare fotografere det inn i hodet, liksom. Så det er jo ofte ser så mange år tilbake, så plutselig kommer det igjen inn i hodet. Så det er sånne lyseffekter som man husker, liksom. Er dette et nytt bilde? Ja, det er vel et forholdsvis. Det må alltid være i sommer eller noe sånt. Tidlig i år. Fjor var vel det malt. Nei, det synes jeg veldig, har vært veldig lykket med. Disse bildene ser jeg at du har brukt en litt annen teknikk enn på de andre oljemaleriene. Ja, det er jo, dette er jo også olje, men det er da malt på papir. Og hvorfor gjør du det? Det er at du får en litt annen overflate, og du får en helt annen struktur. For her har du jo, det er jo papir, du har ikke denne lærrette som gir en litt annen, helt annen struktur i overflaten. Ja, så du får en glattere overflaten, men likevel synes du får frem noen stoffer som man ikke oppnår da med lærret. Så det er noe liksom det som gjør det. Og de behøver jo ikke være innrammet, man kan jo bare montere dem som en vanlig maleri, men det synes jeg det er sånn passepartout, det gir noe litt ro rundt bildet, så det bør det helst ha en glass. Det er jo ikke at disse bildene her er sterkere fargene enn de andre oljemaleriene dine. Nei, det er vel der man forandrer seg sånn litt underveis, og så føler man at man har litt kraftigere farver og litt sånn. Så. Det er ikke noe sånn bevisst hvorfor det er det ikke. Det er vel bare sånn, ettersom man er med sinne og sjel. Ja, her har vi også et annet motiv, men det er jo ikke så mye fjell, men man får si det nesten er fragjere, men det er ikke noe tilsiktet det, selv om jeg ser utstilling her nede av vannet nå, men det er liksom bare for å få disse store viddene. Ofte har det gått mye opp på Hardangervidden, og der har man jo disse store viddene, det uendelige, så liksom får frem denne store roen, stillheten som man aner oppe på vidden der. Det er liksom en forsøk å få frem med disse bildene samtidig. Her er et motiv som kanskje mange forbinder med innenfor de vestlandske fjorda, og det er jo sånne som, du har sjøen her nede som vokser dette svære fjellet opp fra fjorden. Det er mange som sier akkurat, det ligner akkurat på det bildet der som vi bor. Akkurat der kunne det vært. Og så kommer noen andre og sier akkurat det samme. Så motivet kan jo være fra mange steder. Men som sagt, det er ikke noen spesielle steder. Så jeg synes det er så fint når man får det her. Har man det mørke, så liksom vokser det oppover til lyset her som går rett til himmels nesten. Og så her oppe. Det er jo den tidlige morgenstunden, liksom når himmelen er farvet til rosa, så synes jeg det er så nydelig, for da har jeg sånn spesielt lys, naturen, som jeg forsøker å få frem. Jeg har jo alltid vært morgenfull selv, så
Så jeg forsøker. Det er den fineste stunden på dagen, synes jeg. Billig og god. Elbil, elbilen. Miljøvennlig må du tro. Kvett elbil får du hos PO Executive AS på Grannes Sletta. Telefon 04 65 51 76. PO Executive AS, godkjent elbilforhandler. Elbilen, elbilen. Billig og god. Elbil, elbilen. Miljøvennlig må du tro. Det finnes nesten ingen grenser for hva du kan leie hos Hillevåg elektrodiesel på Forus. Hillevåg elektrodiesel, de har en av Europas største utleieparker. Hillevåg elektrodiesel finner du vis-à-vis Agrofelles slakteri på Forus. Nå har 93-modellen kommet til motorhuset i Sandnes. Er du på jakt etter nytt stereoanlegg? Stikk innom en Thon-butikk, så skal vi vise deg et lønnsomt regnestykke. I tillegg får du fri service og bytterett. Tekniks stereoanlegg kroner 299 per måned. Velg Thon. Det lønner seg. Tilbringer 90% av vår tid inndørs, og luften er mer forurenset enn utendørs. Ved hvert åndedrag puster vi inn små partikler som pollen, midd, husstøv og bakterier. Dårlig inneklima øker risiko for utvikling av astma og allergi. Pioner luftrensere fjerner partikler og gasser fra luften med elektret og kullfilter, så du oppnår ren og frisk luft 24 timer i døgnet. Bruk Pioner luftrensere til å støvsuge luften for deg. Det vil lungene dine sette pris på. Yeah.